Ja, mitt navn er jo Kjetil Romsdal, og er jo født i Alta. Nærmere bestemt vokst opp da på Thomasbakken. Nå har han jo flyttet til Øveralta, så jeg definerer meg som øveraltaværing. Det jeg tenker å fortelle litt om, det er jo kanskje min bakgrunn for at man på en måte kanskje havnet der man er havnet. Etter skolen, jeg var ferdig med ungdomsskolen, som da i sin tid var 9-årig grunnskole. Så var jeg jo litt sånn skolelei, og i likhet med mange altaværinger så var jeg jo litt sånn opptatt av maskiner og biler. Det hadde kanskje sin naturlige forklaring med at far min drev et entreprenørfirma, så hadde jeg på en måte fått det inn med morsmelka, og var liksom mer opptatt av å lære å kjøre gravemaskin enn av å lære fysikk og engelsk og det her, de andre fagene. Så jeg fikk klar beskjed hos pappa når jeg ville gå på skole, så fikk jeg være med han på jobb. Jeg fikk ikke lov å gå hjemme, og det var jo for så vidt helt greit det da. Så jeg ble med han til Båtsfjord, og vi jobbet da på anlegg da på Båtsfjord. Var med og bygde helårsvei til Båtsfjord og mot Berlevåg, og hadde mye kommunalteknisk anlegg i Båtsfjord, altså vann og avløp. Og startet fikk ikke det liksom noe sånn kremjobb for det om jeg var sønn til sjefen, så jeg måtte jo starte på gulvet, og i den tiden så var det liksom det verste du kunne få gjøre, det var jo å kjøre borerigg, for da stod du ute, og det var kaldt, Så jeg kjørte borerigg der den første vinteren, og så var det i grøfta, og så ble det nå etter hvert at jeg fikk kjøre gravemaskin, og da var jeg jo liksom, følte jo selv at jeg hadde klatret et nivå. Så jeg kjørte gravemaskinen opp på Båtsfjordfjellet og i Båtsfjord i 2-3 år, sånn fra 74 til 76. Og så reiste jeg jo rundt da på anlegg i hele Finnmark egentlig. Vi var med og bygde kraftutbygging, Melkefoss oppe i Pasvikdalen, var en veldig stor jobb. Vi hadde hovedvannverk i Kirkenes som også var en svær jobb. Egentlig kanskje for stor. Gravemaskinen vokste da, vi var vel kanskje 40 ansatte, og vi var vel Finnmarks største maskinentreprenør hvis du på en måte ser vekk fra Sydvaranger som var et statlig selskap. Da. Så vi var nok Finnmarks største privateide maskinentreprenørselskap. Det selskapet jeg kjøpte meg inn i det selskapet etter hvert, for når denne første bankkrisen kom, så sleit de med kapitalen. Det var jo et familiedreven selskap, og familieeid og familieselskap. I ettertid så ser jeg at familieselskap, det er jo kanskje ikke den beste organiseringen, for å si det sånn. Det selskapet gikk konkurs. Vi kjøpte boet og startet noe som heter Alta Anlegg og Maskin. Da var vi en gruppe på 5-6 ansatte som overtok. Og vi for etter hvert var med i Bidjovagge på gruvedrift. Vi var med og drev denne anleggsveien inn til Sautso, altså Alta-Kautokeino og Vassdraget, den utbyggingen der, det var jo egentlig veldig spesielt for meg som romsdaling, og sikkert for far min også som romsdaling, som prinsipielt var helt motstander av at Altaelva skulle bygges ut. Men så sa han til meg at Kjetil, hvis den elva der skal bygges ut, og da var det bestemt at det skulle bygges ut, så er det like godt at vi fra Alta tar den jobben, i stedet for at det skal komme store selskap sørfra og gjøre den. Så vi var jo med det og bygde den anleggsveien inn dit, altså på en måte litt mot vår vilje, men ja. Så etter det så begynte jeg å kjøre litt sånn trailer for det her firmaet her, og frakta maskiner, og det var jo på en måte litt sånn rovdrift i den tiden, da man kjørte egne maskiner i uka, og så var det gjerne å transportere for andre i helgen, så det var på en måte lite fritid. Og jeg hadde jo etter hvert etablert familie, og hadde jo litt lyst til å være hjemme. Så jeg søkte meg over og fikk jobb i Alta kommune da, som brøytebilsjåfør i starten. Kjørte jo brøytebil en stund, og så hadde jeg jo det her entreprenørskapet. Det har jeg bestandig hatt litt i bunnen. Så jeg fant ut at jeg kan ikke sitte i setet på denne brøytebilen resten av mitt liv, så jeg tok litt skolegang, så jeg gikk teknisk fagskole, og det gikk jo veldig bra, og fikk
fikk etter hvert jobb i Alta kommune da, som avdelingsingeniør, med ansvar for brøyting og den type ting. Var der til årstall 1986. Nei, til 96. Ja. Da begynte jeg i Vest-Finnmark avfallsselskap som driftsleder. Først var jeg formann en stund, og så ble jeg driftsleder etter hvert. Utrolig interessant jobb. Jeg fikk være med å utvikle på en måte kildesortering, både i Kautokeino kommune, Hasvik, Loppa og Alta kommune, som var eieren av det her interkommunale selskapet VEFAS. Så det var jo, vi reiste jo rundt og så på anlegg og fikk være med på en måte å utvikle det her type kildesortering, som da var helt nytt her i nord. Da. Det var Tromsø, som var kanskje kommet litt lenger enn oss. Ellers vil jeg si at vi i VEFAS, vi lå egentlig langt fremme på kildesorteringssiden. Så dukket det opp en daglig lederjobb i Finnmark Sand, og det var jo på en måte litt sånn tilbake til den bransjen jeg kom ifra. Så da søkte jeg på den jobben og fikk den, og da var jeg 5 år daglig leder i Finnmark Sand. Største prosjektet som pågikk da, det var jo faktisk utbygging av Melkøya, og Finnmark Sand var jo eneste på en måte godkjente leverandør i Finnmark da, av den type tilslag som man skulle bruke på betong. Så vi fikk levere betongtilslag da, til den Melkøya-utbygging. Og det var jo utrolig spennende. Det pågikk jo 2,5–3 år. Så da hadde jo Finnmark Sand en enorm vekst. Og jeg var der i 5 år. Kjempefin jobb, trivdes veldig godt. Og var jo sånn, leverte sand til hele Finnmark og nedover i Nord-Troms, og også faktisk til Svalbard. Så ble denne daglige lederstillingen i VEFAS ledig, der hvor jeg hadde på en måte vært. Søkte der og fikk den og kom tilbake til VEFAS og var da daglig leder i VEFAS i starten. Den stillingen ble etter hvert omgjort til administrerende direktør. Det var ikke det at jeg hadde så lyst på den titelen da, men det var sånn det ble, for at vi da hadde etablert et datterselskap. Så jeg var 9 år direktør i Vest-Finnmark avfallsselskap. Utrolig interessant jobb og spennende. Så det var veldig mye utvikling i VEFAS da i den tiden, så det var jo utrolig meningsfylt, synes jeg, å jobbe med avfallsbehandling og renovasjon i de her kommunene. Etter hvert så det noe sånn, jeg har vel sagt at man skal ikke være leder i noe selskap så alt for lenge. Man har egentlig godt av å flytte på seg. Så jeg søkte meg etter hvert over til Statens vegvesen, var byggeleder ute på riks- og fylkesveier. Vegvesenet var jeg i 6 år. Så ble det omorganisert til at jeg var til at fylket på en måte skulle ha sine egne veier, ansvar for sine egne veier. Det var jo den her regionreformen som på en måte pushet det frem, at fylkene måtte jo finne en oppgave. Så ble fylkesveiene da tatt fra Vegvesenet og ført tilbake til fylkene. Og da måtte det også følge med noen folk fra Vegvesenet, og jeg søkte meg da over til fylkeskommunen. Så det var jo da Troms og Finnmark fylkeskommune. Og den ble jo da adskilt etter hvert, og jeg ble ikke med over. Jeg tok ut pensjon før den skilsmissen ble iverksatt da, for jeg tenkte nå at det ikke var så kjempegod idé da. Ja. Det jo på en måte den yrkeskarrieren jeg har hatt, og så har jeg jo på en måte hatt litt sånn, i og med at jeg jobbet i det offentlige, så har jeg bestandig vært litt sånn samfunnsinteressert, så jeg har jo hadde litt sånn politikk på siden. Men jeg følte det aldri riktig å sitte i kommunestyret, for eksempel. Når jeg jobbet i VEFAS, så hadde jeg jo på en måte blitt min egen arbeidsgiver på en måte. Så jeg ble med på Finnmarkslista på Sametinget, for det tenkte jeg at Sametinget det noe litt sånn utenfor. Så der kan jeg på en måte drive litt politikk uten at jeg får noe sånn inhabilitet og den type ting. Så jeg har jo vært med på Sametinget siden 2005, vært vikar der for Finnmarkslista. Jeg har også vært inne nå på Sametinget i andre periode som fast representanter. Finnmarkslista heter jo ikke det, nå det jo Nordkalottfolket.
Og har også etter hvert havnet på fylkestinget som representant for Nordkalottfolket. Og sitter jo der da, jobber mest med samferdsel. Det på en måte det det den komiteen jeg sitter i. Utrolig interessant, har bestandig likt å være med på utvikle samfunn og tenke at det viktig med offentlig infrastruktur på en del områder. At vi kan på en måte ikke overleve alltid det private. Men en god kombinasjon, tenker jeg, er bra. Ellers som på fritida så er jeg jo ivrig på fjellet. Jeg liker jo å fære med skuter innover Vestfjellet, og jeg har jo hytta i Kautokeino kommune, og er mye på skutertur om vintrene. Og kanskje ikke så ivrig med de overnattingsturene, men jeg har jo kanskje vi har tidligere, så i løpet av 30 år så tror jeg vi har kanskje skofta en 3-4. Vi brukte å fære bestandig det som vi kaller for 1. mai-helga. Den siste uka som det er lov å kjøre skuter, så har vi bestandig brukt å logge inn på Vestfjell. Det har vi gjort i 30 år. Så vi har, nå de siste årene har vi kanskje skofta litt. Vi har ikke vært riktig så flinke at vi fikk strøm på hytta, så det er så lett for å bli sittende på hytta. Men det er jo vært de tingene jeg liker å holde på med sånn på fritida. Jeg liker å være ute i skog og mark. Jakte elg og fiske. Derfor er jeg liksom veldig opptatt av naturen i Finnmark. Det er altså noe vi må ta vare på. Det tror jeg er det viktigste vi har, altså i forhold til både bolyst og det å kunne opprettholde bosetting i Finnmark.